Ikke blitt ostehøvel. Altså, jeg... Hallo alle sammen, og velkommen til en ny video her på min kanal. I dag, eller akkurat nå, så har jeg nettopp trødd beina mine ut av bilen. Og jeg har vært i Sverige. Jeg har fått alt jeg har handlet opp på rommet mitt, opp i senga. Og så har jeg måttet ha vest for når jeg har bodd på rommet mitt i de dagene jeg har vært vekke. Så da er det jo så tjukt dag med hunden her på gulvet. Og vi har jo vært på både Nordby. Og der var det mest sånn snop og kaprisonne og brus og sånn. Men jeg tenkte å vise dere hva jeg har kjøpt på Ullared, for det har vi overordet. Jeg tror dette er alt jeg handler på Ullared. Litt usikker. Jeg viser dere det litt lære, eller det litt lære. Det ble masse penger. Det første jeg skal vise dere i dag er Bedhead sine shampoo og balsamer. De tror jeg koster 169. Her hjemme pleier det koster 199, så det er ikke så mye forskjell. Men denne her lukter så sinnssykt godt. Jeg har ikke åpnet korken enda, og det stinker dritgodt. Hva kan vi si at det stinker dritgodt? Denne sminkefjerneren her fra Garnier. Så hun er liksom sånn... Jeg har egentlig brukt servietter ganske lenge. Men denne her pleier liksom huden i tillegg, så derfor bruker jeg den. Den tror jeg koster 59 eller noe sånt. Jeg tror det er ganske like pris. Her hjemme. Kjøpte disse bomullspaddene. For det bruker jeg til den... Så jeg viste den sminkefjerneren. Disse koster 5 kroner. Og du får egentlig disse her like billigt her hjemme. Deodorant trenger jeg alltid. Og jeg kjøper den her blå som regel. For den lukter best. Lukter liksom litt sånn plain, men frisk. Så denne her koster 8 kroner, I think. Jeg kjøpte også disse to duftlyser. Og disse her føler jeg koster 200 og et eller annet her hjemme. Jeg har sett dem på Trendhuset, tror jeg. Og det lukter så godt. Det lukter liksom frisør og sånne gamle lipsyler som du kjøpte på bensinstasjoner, tror jeg. Sånn pittesmå, sånn små tamponger. De lukter sånn, de lukter dritgodt. Og kjæresten min lukter oppå de, og når en gutt synes dette lukter godt, da lukter det godt. Fra Noatech, eller noe sånt. Amber Noir, heter den. Og begge to er samme, og jeg tror de koster 49 kroner. Scrunchies, eller noe sånt. Har ikke peiling. Hårstrikker i hvert fall, og de koster 12 kroner, tror jeg, for disse tre. Kjøpte også en like, bare sånn... Velvet, jeg husker ikke hva det stoffet heter. Sånn som er dukstoff. Den er enkel, jeg tror den koster 8 kroner eller noe sånt. Så kjøpte jeg denne her fra Nellia. De selger den på Nellio. Og jeg tenkte egentlig at jeg skulle kjøpe den på Nelly. Men jeg droppet det. Så hadde de den på Ullared O. Og der kostet den 30 eller 40 kroner. Den blå var nesten utsett, så jeg tenkte jeg skulle ta den. Men denne rosa, den lukter så godt. Den er helt å dåne for, egentlig. Den er dritgod. Og fliseklemmer, det får vi jo egentlig aldri nok av. Dette er sånn som er oppi en boks fra før. Det kan jo egentlig være greit å ha det i en boks. Jeg tror de koster 12 kroner stykket. Dette er en sånn som du strammer og har den på ryggen, liksom. Det er egentlig bare for at jeg har alltid... Jeg spør søsteren min og broren min om de har sånne. Og så har de bare sånne rosa og sånn som ikke passer til noen ting. Og da vil jeg ha en sånn, for det er greit å ha. For jeg bruker ikke vesker eller noe sånt, og da er det greit å ha ryggsekke. Yep! Den koster... 99. Ja. Dette er jo Puma-merket, så derfor er det jo litt dyrere enn hvis det hadde stått Ullared på den, liksom. Da hadde den sikkert kostet 5 kroner, men... 99. Jeg kjøpte en ostehøvel. Det er for at vi har en sånn hjemme i plastikk. Og det er seriøst de beste ostehøvelene du kan ha. Nå høres det sjukt ut, men jeg måtte bare kjøpe en, for jeg vet at når vi var... Jeg tror vi kjøpte våres når vi var i Sverige en gang, og den har vi hatt drit lenge. Og den skjære ost, så ingen andre klarer. Og da må jeg ha en selv til jeg flyttet ut en gang. Og den er litt skarp også. Den har litt sånn skjære kant her, så vær forsiktig. Vær forsiktig. Denne her har jeg sittet på drit lenge. Men det er en sånn ladeplate fra
Ideal of Sweden. Oj, jag gillar hela packen här. Sonjan, och den är marmor. Det finns i flera färger, men jag vill ha den. Och en match däxlen och sån, jag har inte det. Men den lägger för exempel på pulten men då, så jag på sidan av sängen. Och så lägger jag bara mobilen uppe här och så laddar den. Jag måste ju ha den i stöpselådan, men jag tror det var det något av det dyraste jag köpte, så den kostade 250. Hvis dere ikke har sett sånn i bakgrunnen min, her og her og her, overalt på rommet mitt har jeg sånne blader og palmeblader og blader og grønt og yeah, you name it, og ananaser og sånn. Og jeg synes at disse her, jeg har nesten ikke ord. Disse her er så sinnssykt fine, og de koster, jeg lurer på om de koster 19 kroner. De er jo så fine. Mens vi er i gang, så kjøpte jeg god 5 tallerker. Så ser det sånn ut. Og jeg burde kjøpt mer. Men vi hadde ikke plass til så mye mer. Jeg tror kanskje de selger det på Rusta, for Ullared og Rusta har masse likt. Men disse koster 9 kroner, 8 eller 9 kroner per stykk. Jeg har sett på en del Ullared hauls, rett før jeg for til Ullared. Og da så jeg at det var ganske mange som kjøpte den her. Bjørn Eksen, eller noe sånt. Eksen. Dritig. Den lukter himmelsk. Og det er en hårkur. Den lukter kanskje litt sterkt, men den lukter godt. Smoothing milk. For fliset hår og sånn. Og det har jo jeg nok av. Og den koster 39. Jeg kjøpte 2 par med hvite sokker og 2 par med svarte sokker. Det trengs hver dag. Jeg ser at jeg har kjøpt feil størrelse også. 37-39. Jeg bruker 42. Det er ingen som får seg. Men ja, det er 10. Jeg kjøpte en sånn sports-BH, eller en sånn No Sense. Nei, hva heter det? No Sense Bra? Nei, sånn. Slag i, tror jeg det er fra. No Sense Bra. Nei, jeg husker ikke. Men det er i hvert fall, det er en sånn, du kjenner ikke at du har den på deg. Jeg har prøvd den, og jeg kjente jo ikke at jeg hadde den på meg helt, så den var dritgod. Den kostet, den tror jeg kostet 150 eller noe sånt. Men Sloggy er jo et skikkelig merke det også. Jeg vet, de selger det på Kubus og sånn også. Så kjøpte jeg 2 like trenings-BH'er. En gule, og en oransje. Sånn. Og de kostet 89. Det sto jo på de jo. Og en til sports-BH i grå. Den kostet, jeg vet ikke. Jeg kjøpte smørkniver. 3 stykk. Det var sånn knasjefarger også, men akkurat smørkniver vil jeg ha. Basic. Det kostet 8 kroner. 9, 8, 9. En sånn polaroid t-skjorta. Den tror jeg kostet 99. Og dette vet jeg ikke hvorfor jeg kjøpte. Jeg var så i tvil. Men før så holdt jeg på med hest, og når vi kom ned til den hesteavdelingen, så jeg har aldri sittet før, men jeg har vist fått sånn tights ridebukser, og jeg kjøpte jo en da, med sånne gummirauer, alt jeg får si. Ja. Så det gjorde i hvert fall jeg holder ikke på med hest lenger, men jeg kjøpte den, jeg tror det kostet 229. Så hvis jeg en gang skal i stallen igjen, så jeg har litt lyst til, jeg kjenner på det litt sånn ofte at skal jeg spørre om å være med stall igjen, skal jeg begynne, da har jeg i hvert fall en ridebuks å begynne med, og ja. Det er en lebestift, ja, en lipsyl fra Burt's Bees. Den lukter cola med masse sukker. Og litt sånn karamella, noe sånt. Og den forresten koster 29. Det er noe sånt. Jeg kjøpte 4 pakker med tyggis. Det koster 8 kroner per stykk. Og den er min favoritt. Det er epletyggis. Jeg har tatt 2 av samme. Det var en som var tropisk, og det var den jeg gleder meg til å smake. Bare vent litt, jeg skal bare kjøre og kjøpe nye. Jeg kan ikke kjøpe nye. Jeg kjøpte i hvert fall tyggis til 8 kroner. Bare fornøyde.
putetrekk. Det kostet 19 kroner, og this is my style. Så nøgde var Amalie med det. To sånne svarte mapper, sånn til å legge ark og sånn inni. Jeg har jo kjøpt en ting jeg ikke kan vise, for det er en presang. Men Hima, så kostet den 99 kroner. Og der kostet den 39. Så jeg sparte masse. Ja, sparte litt. Ellers så har det, tror jeg, var alt. Jeg har kjøpt et dynetrekk, men det ligger under teppet, så Nord ligger oppå. Men jeg har også kjøpt en leke til henne, så kanskje vi kan gi til henne nå. Ok, er du klar for å se hva jeg har kjøpt til deg? Oi! Vil du ha den da? Vil du ha den da? Og det leker jeg har kjøpt til deg. Men ja, det var alt jeg kjøpte på Ullared, og nå skal jeg kose meg med litt snop, og nå skal jeg kose seg med ballen sin. Ja, så, ja, da, da, tusen takk for dere som så på denne videoen. Så tusen takk for dere så på denne videoen, så håper jeg vi snakkes igjen neste onsdag, for da kommer det nye videoer på min kanal. Håper du liker å abonnere, så snakkes vi, det har jeg sagt mange ganger nå, men tusen takk for dere så på denne videoen. Ha det bra!